Broder Ansgar? Ja! Der jeg, ja. Ja. Så bra, ok. Ja, hei du. Hei du. Ja. Ja, hva gjelder det? Ja, det det her. Ja, vil du sitte? Takk. Ja. Ja? Ja, så den, jeg har ikke fått gjort noen ting hele formiddagen. Okay, nei, jeg beklager at det tar tid, altså, skjønner vi. Holder på å legge om til et helt PC-sem, og da skal alle ha hjelp på en gang, vet du. Ja, ja. Så du kommer ikke inn i den, eller? Nei, bare ligger der. Ok, har du forsøkt å åpne den? Ja, åpne den, altså, hvis det hadde vært så enkelt, så hadde jeg jo ikke tilkalt helpdesk, hadde jeg vel? Nei, det sant. Nei. Du har ikke oppe på en fall? Nei, da, det skal være fort gjort, det kan vi se. Du bare gjør... Der. Sånn. Ja. Da er du i gang. Ja, altså så langt kom jeg også. Ok. Men så stoppet det opp, og så var jeg redd for at noe av teksten skulle forsvinne, ah. Så jeg turte ikke å gå videre. Åja, ok. Nei, men du skjønner at inni her, så ligger det kanskje flere hundre sider med lagret tekst. Så for å komme videre, så tar du tak i et ark, på den måten her, og så liksom blar du over på neste side, sånn. Da fortsetter teksten der. Jeg blar, altså? Du blar, ja. Men når jeg skal tilbake, da? Ja, da bare blar du tilbake igjen, tar tak der, og så, gjør du sånn. Der, så er du tilbake til den teksten du hadde, sa. Ikke noe... Ok, så den slutter der, ja. Og så fortsetter den der, ja. Ok, men når jeg skal avslutte for dagen, hva gjør jeg da? Da bare slår du sammen permene. Ja? På den måten der. Sånn. Da er den lukket, der ligger alt lagret inni der. Altså, jeg risikerer ikke å miste noe av teksten her nå, altså. Nei, alt ligger lagret inni her nå, ja. Da må du i tilfellet sitte fyr på hele graden, det er kanskje litt sannsynlig, så. Ja, ok. Nei, men for det er noe med det at, ikke sant, når du har holdt på med skriftruller, ja. så tar det litt grann tid å konvertere til å bla i en bøk. Ja. Ja. Ja, det er å gå til litt. Det er greit. Ja, ja, men du, en TV før du går. Ja. Jeg må gå gjennom en gang til. Altså, jeg åpner... Ja. Sånn, ja, okay. Og så, hva du kalte det? Blar. Jeg blar. Ja, blar videre. Blar frem og tilbake. Ja, sånn her ligger det helt. Ligger, ja. Og når jeg skal, er ferdig, så bare lukker jeg den. Oi. Flott. Hitt det. Kjempefint. Ja, flott det. Ja, men du, vent, ikke sant? Nå er det sånn igjen, nå får jeg ikke åpnet den. Nå får jeg ikke åpnet den. Det er fra feil side. Du må åpne fra andre siden. Så det er ikke likegyldig det, altså? Nei, du må åpne fra den siden der. Sånn. Der. Det er noe. Ja vel.